Ja, men da var jeg en 73. Så gå opp og se. Se om den ligger den. Ja, se om den er fjeri. Den ligger den, vet du. Eller den er fjeri den. Det er din den, vet du. Oi. Jeg får enda en tiur. Ja. Gårdig. Den var bättre tung. Fin fugl. Kak med leverpostei. Jeg fikk pausen sin, ja. Den ligger den oppå. Oi. Oi. Å, fin. Skrudd inn igjen. Ut bak. Det var fint, 20 minus.
nesten helt vindstille. Litt snø i lufta. Det er perfekt. Da var den ferdig. Piltreffer 285 meter. Skikkelig fine fugler, altså.